Mor mi har alltid fortalt meg om valg her i livet. Hun lærte meg tidlig at det viktigste valget en tar, er ikke hvor en velger å bo, hva en utdanner seg som, eller hva lidenskapen skal følge. Det viktigste valget en tar her i livet, er hvem en velger å dele det med. Buenos dias fra Las Palmas, Gran Canaria, og i dag skal jeg snakke om noe så klissete som kjærlighet. Om du har en kjæreste, forlover, kone eller mann, så er det viktig at du av og til tar deg tid til å få den personen til å føle seg spesiell. Og det er akkurat det jeg har tenkt å gjøre i dag. Som dere kanskje vet om dere leser bloggen til Silje, så har hun slitt med ørebetennelse og litt forskjellig denne uka. Så forhåpentligvis skal denne dagen som jeg har planlagt få henne til å føle seg litt bedre. Alle fortjener å føle seg litt spesiell av og til, og i dag er hennes dag. Så da setter vi i gang. Da har meg og Silje nettopp kommet fra trening, og klokka er 9:50, og jeg er på vei bort på butikken for å handle inn til frokosten. Er det noe du trenger å vite om Silje, er det at hun elsker tre ting. Det er frokost, is og familie. Ok, da var jeg ferdig handlet, så da får vi bare hjem og lage frokost. Det er frokost. Nå kan du se. God morgen, forresten. Ok, da skal vi ha litt kjærestetid, så ses vi tilbake etter vi har spist. Hva synes du om dagens første overraskelse? Kjempebra. Nei, stopp meg. Er du klar for neste? Ja. Ok, da vil jeg at du skal ta på deg dette. Ok. Og bli med meg. Ok, da er det videre til overraskelse nummer 2. Da er vi med Las Arenas kjøpsenter her i Las Palmas, og er du klar for din andre overraskelse? Ja. Ok, din andre overraskelse og andre oppdrag er i kveld skal du ut og spise på en fin restaurant. Så her har du kortet, og nå har du 2 timer på å finne deg den perfekte kjolen å bruke i kveld. Åh, gud, 2 timer! I see a light in your eyes. I follow you so damn foolishly. You'd be the sweetest goodbye. Ok, er du klar for en kjapp tur hjem, og så videre til neste overraskelse? Yep! Jeg elsker denne dagen! Klar for neste aktivitet? Ja! Ok, ta på deg dette! Til bassenget! Så da tenkte jeg å overraske Silje med en siste ting før vi reiser, så bli med! Ok, Silje. Før vi reiser så har jeg en siste overraskelse. Håper du koser deg på dagen din. Jeg koser meg masse på dagen min. Bra. Da har jeg gjort noe riktig. Ok, da er det 10 minutter til taxien er her, for å ta oss med bort til restauranten. Så da er det på tide å ta på seg litt fin klær. Litt fin klær i dag, siden det er en litt spesiell dag. Ok, så jeg har ikke sett kjolen Silje valgte ut i dag, så nå blir det første gang jeg ser den. Wow! En liten spinn dag! Det var kjempefint. Da er taxien her, og vi er på vei.
Og jeg kjenner jeg er litt nervøs. Ja, tror du denne restauranten kan funke? Veldig. Dette har jeg ikke gjort. Nei, faktisk ikke. Å herregud. Og her var det jo enda finere. Velkommen til siste overraskelse. Takk. Hva synes du? Jeg har ikke ord. Det var den sykeste restauranten jeg har vært på. Jeg har bare lyst til å flytte inn her, liksom. Jeg kan bo under det jeg bor. Det går helt fint. Ok, er det trygt å si at jeg tror jeg fant riktig restaurant? Er du enig? Jeg elsker det. Så da blir det sikkert snart mørkt, og vi skal legge vekk kamera. Vi skal ikke drive på med kamera nå når vi sitter her og spiser. Så vi ses etterpå. Dette kommer til å bli helt sjukt. Kanskje vi tar nett et bilde av maten. Ja, vi filmer maten. Men det er viktig å kunne legge vekk kamera. Og bare nyte øyeblikket, og dette øyeblikket her, det blir ikke mye bedre enn det. Så da legger jeg vekk kameraet, så ses vi snart. Nå er vi hjem. Er du fornøyd? Åh, jeg er så fornøyd. Så bra. Det var en fantastisk dag. Så bra. Takk. Så det var det fra oss her i Las Palmas. Håper dere likte videoen. Hvis dere likte videoen, gi den gjerne en tommel opp. Abonner på kanalen vår om dere vil det. Det kommer mange nye videoer ut fremover. Og så ses vi i neste video. Hasta luego!